Gode landsmøte, ordstyrere. Alle har et forhold til mat opp til flere ganger om dagen. Og Senterpartiet stolt av å være matpartiet med stor M. Som matentusiast var det moro å lede utvalget Ja til norsk mat. Norge skal fortsette å produsere ren og trygg mat. Og vi skal være blant verdens beste med tanke på dyrevelferd, dyrehelse, smittevern, GMO, antibiotikaresistens, bærekraft og miljø. Senterpartiet skal fortsette å jobbe hver dag for en politikk som fører til nettopp det. Norsk mat trygg som et resultat av en villa politikk som Senterpartiet har stått i front for. Det ikke flaks. Vi skal løfte fram tema mat i valgkampen, og vi skal tenke forbrukerretta. Senterpartiet har respekt for maten. Mat en knapp ressurs. Det vil komme en dag da vi tenker på all maten vi har kastet. Det kastes 300 000 tonn mat i Norge hvert år. Senterpartiet vil stimulere både forbruker og dagligvarebransje til å kaste mindre mat. Det 10 ganger mer klimaeffektivt å forebygge matsvinn framfor å behandle det som avfall og produsere biogass. Det FNs år for vern av matjord i år. Dyrka jord grunnlaget for all matproduksjon i landbruket. Vern av matjorda Senterpartiets hjertesak. Bruk matjordkalkulatoren i valgkampen. Ett mål nedbygd matjord kunne gi 1000 brød hvert år i all framtid. Lag stand den 6. juni i forbindelse med Verdens miljødag. Sett fokus på kasting av mat, vern av matjord og støtt gjerne bistandsprosjektet vårt via CARE. Norske råvarer fra fjord, fjell, sjø og land bidrar til bosetting, miljø, vekst, trivsel og matglede. Folk stadig mer bevisst på hva slags mat de ønsker å spise selv og gi ungene sine. Senterpartiet vil at alle barn i grunnskolen skal få gratis frukt og grønnsaker hver dag, og derfor vil Senterpartiet gjeninnføre og utvide ordninga. Senterpartiet vil også ha organisert skolemat. Skolemat til alle gir like muligheter, økt trivsel, økt læring og bedre helse på kort og lang sikt. Senterpartiet skal ha en troverdig og realistisk plan for innføring av et enkelt og sunt skolemåltid. 6 av 10 nordmenn klare å ønske skolemat. Senterpartiet vil bidra til å få til dette. Ja til norsk mat. Ja til mat som tema i valgkampen. Og tenk forbrukerretta. Takk. Da det Terje Riis-Johansen, deretter Ada Arnstad.